Takk, president. Som representanten klar over, så var det SV og regjeringspartiene som stemte mot en stortingsmelding om kvinnehelse. En stortingsmelding kunne gjort at vi fikk diskutert kvinnehelseutvalgets gode forslag her i denne salen. Samtidig er det jo SV som er budsjettpartner og kan sørge for andre prioriteringer i statsbudsjettet enn det regjeringspartiene har lagt opp til. Mener SV at de har fått nok kvinnehelse igjen for å ikke pålegge regjeringen en kvinnehelsemelding til Stortinget? Og er det noen kvinnehelseseire for SV i budsjettet etter enigheten? Hosei. President, vi har jo nylig behandlet to ulike, holdt jeg på å si, planer og opptrappingsplaner, og så skal vi behandle en helseberedskapsmelding etter jul i helse- og omsorgskomiteen. Og så vet alle som er i kontakt med helsevesenet her at det er ikke meldinger og plandokumenter som sikrer oss gode helsetjenester. Det er hvordan pengene fordeles til syvende og sist. Og samtidig som vi fikk stemte mot det forslaget til Høyre, så fikk vi også gjennomslag for at den helse- og samhandlingsplanen som skal legge strukturene for hvordan primærhelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten skal fungere, der skal kvinnehelse være en sentral del av det. Og det handler, president, om at jeg tror ikke på at vi kan satse på noen forslag uten å se på hvordan er fødetilbudene, hvordan er helsetilbudene, hvordan er fastlegene tilbudet til kvinner. Uflott. Ja, president, jeg er enig med representanten Hussein om at det ikke er meldinger som gjør at vi får gode tjenester, men da er det jo interessant at det likevel er meldinger det pekes på, enten de vi har behandlet eller de som kommer. Og hele poenget med å samle alltid én melding er at vi kunne fått en litt helhetlig diskusjon rundt kvinnehelseutvalgets forslag. Men la meg ta representanten Hussein på alvor da, når hun sier at det er pengene som har noe å si og prioriteringene som har noe å si. Da vil jeg jo egentlig bare gjenta spørsmålet mitt. Hvilke seire er det SV har fått, og hva har de fått igjen for å ikke pålegge regjeringen å komme til Stortinget med en kvinnehelsemelding? Hussein? President, det er jo en helhet i den helse- og samhandlingsplanen. Den bestemmer hvorvidt fastleger kommer til å klare å se på kvinnehelse og takseringen til fastlegene på kvinnesykdommer. Den har noe å si for hvilke type avdelinger forskjellige sykehus kommer til å prioritere fremover. Kommer kvinnehelse fortsatt til å være en ulønnsom del av sykehuset, eller kommer det faktisk til å være en del som faktisk sikrer halvparten av befolkningen de helsetjenestene de trenger? Sånn at det er en helhet der som jeg mener er viktig. Og så er de 240 millioner til Helse Nord som faktisk sikrer kvinner også fødetilbud, som sikrer kvinner akuttilbud, som sikrer kommunene som tar imot eldre kvinner bedre forutsetninger, en seier som jeg er stolt av, og som ikke hadde kommet hvis vi bare hadde en regjering som trodde på helseforetakene som den eneste løsningen.